Dette er mannen som sparker bein på Fremskrittspartiets folketrygdreform. Forsker Inga Roggen ved Institutt for sosiologi ved Universitetet i Oslo har gjort beregninger som viser at det nettopp er de lavtlønte og minstepensjonister som vil tape på den foreslåtte ordningen. Det blir for dyrt for staten å gi minstepensjonistene tillegg. Det Hagen har gjort er å lage en slags skattekarusell som kobler offentlig fattigdom med privat rikdom. Andre samfunnsgrupper blir rikere hver gang minstepensjonistene skal få noe. Det er hovedsaken. Ifølge beregningene til Roggen vil en person med 150 000 kroner i inntekt få en skattesmell på rundt 18 000 kroner hvis Fremskrittspartiets politikk blir virkelighet. Mens høytlønte, som eksempelvis Carl I. Hagen med rundt 350 000 i inntekt, vil få ca. 10 000 kroner mindre i skatt. Det jeg kan se, så har man nå gått inn i den alminnelige politiske skattedebatt fra dette prosjektet, og jeg er tvilsom på om Universitetet i Oslo kan være med på dette. Men de ser bort ifra at Fremskrittspartiet hele tiden de siste årene har foreslått økning av minstepensjoner gjennom grunnbeløp og særtillegg, økt grunnstønad og hjelpestønad, økning av særfradaget for alder for pensjonister og garantert en lovbeskyttet rett til aldershjemsplass, sykehjemsplass, hjemmehjelp og hjemmesykepleie. Det er helt meningsløst å fremstille det slik at Fremskrittspartiet ikke skulle ivareta de eldres interesser når det er det vi har gjort hver eneste korsvei i Stortinget de siste 8 år. Men er ikke dette en betenkelig sammenblanding mellom politikk og vitenskap? Vel, det vi har gjort i prosjektet vårt, det er å se på valgkampen som en slags innhenting av anbud på styrelandet. Og vi ser den enkelte programposten som et sånt anbud. Og så ser vi om det er en bra eller dårlig post for minstepensjonistene. Og denne holder ikke.